Hva synes du om dette stedet, Mats? Det var veldig stille. Det er helt riktig. Her er det veldig stille. Og det var veldig fint her. Veldig fint. Liten hage. Da har vi skiftet til hellige klær. Ja. Frodig. Og en veldig fin, veldig liten kirke bak oss. Og der er... Hva heter han som står bak kameramannen? Du, men jeg vet ikke. Kan ikke du fortelle meg det? Da synes jeg vi skal utfordre Oda. Hva heter han som er statuert? Han som står øverst. Hva er det? Han heter Elia. Elia? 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 Ja. Da fikk vi så på det. Da har vi kommet oss litt videre, og Claudia, hvor er vi nå? Karmeltillet. Yes, det er helt riktig. Her har vi utsikt over omtrent hele Israel, pluss litt til. Der borte er Libanon, faktisk. Og Armageddon-sletten, som er ganske kjent. Største sletten i Israel. Pretty cool. Været er fortsatt på topp. Det er fortsatt, ja, nå er det ikke, jo da, det er litt sol, litt lett bris, behagelig. Ja, trives. Veldig. Veldig. Det er bra. Vi får snitzel og pitabrød, sammen med masse forskjellige grønnsaker. Ja, og salat. Vi må jo prøve noe nytt. Once in Israel, ikke sant? Jeg kjøper en sushi. Hva enn det er for noe? Og uramali. Supert. Til Nazaret, byen der Jesus vokste opp. Og akkurat nå så befinner vi oss i bebudelseskirken. Og blant annet her så finner vi hula der man antar at Jomfru Maria fikk beskjed av engelen at hun skulle bli med barn og få Guds sønn. Nå sitter vi i den største kirka i Midtøsten. Det er ca. 5000 sitteplasser her. En helt fantastisk kirke. Ja, da sitter vi her utenfor Bebudelseskirken sammen med Maja og Nora. Og hva synes dere har vært det beste med den dagen her i dag? Altså den siste kirken her var jo veldig, veldig imponerende. Det var veldig flott. Veldig, veldig utrolig flott. Fint å se. Ja. Men det er vel egentlig det å oppleve, både se annen kultur og bare dra rundt og se og oppleve alt. Men også det med vannet. Cesarea med vannet. Ja. Veldig, veldig fint. Ja. Så Israel faller i smak altså. Absolutt. Det er bra. Ja, under her så er det da masse skatter og masse mystiske greier som jeg nettopp har sett på. Så det er bare til å ta sin tur her, så kan du ta og se de samme tingene. Så blir du sjokkert. Nå har vi vært i en flott kirke og sett masse fin kunst fra mange forskjellige steder. Personlig favoritt er kanskje USA. Der var det Maria som stod sånn her, med litt sånn skulpturøs kjole og sånn. Veldig gøy. Vi koser oss masse på tur.
har vi en liten turistfelle, som Harald kalte det. Få smake på litt Jesusvin. Det er veldig gøy. Martine, har du tenkt å kjøpe vin? Jeg vet ikke. Jeg veldig usikker. Nå står vi i Kana i Galilea. Hva synes du om kirken? Jeg synes den var veldig fin. Ja. Hva synes du? Ja, det var kjempefin. Ja. Så har vi sunget litt. Folk har kjøpt litt vin. Litt Jesusvin. Bryllupsvin? Ja. Ja. Mm. Julegaver. Vi har vært og sett inne i en veldig, veldig, veldig fin kirke. Nå har vi blitt kastet ut, så nå er det på tide å gå. Hva gjør jeg nå?